Ingen her i verden mislykka hvis han letter byrdene for en annen. Det sa den engelske forfatteren Charles Dickens. Og kanskje kunne disse ordene vært brukt av mannen fra Nazaret. Han ble født for å varme en verden. En natt som var hellig og kald. I skinnet fra bålet på marken kom glede til jord i en stall. Mens lyset fra himmelen spilte på gjeterne, sauer og lam, ble han født for å tjene oss svake med byrder vi legger på ham. Til henne
mens klokkene ringer til fest. Men ingen vil se henne ute i vind som tar tak fra nordvest. Hun vender sitt blikk imot barnet. Ei hånd hun kan holde i. Må budskapet lyde fra stallet at vi alle